Det var Silla som var årsak til at Florø ble grunnlagt. Florø Norges vestligste by, og den ligger midt i et av landets rikeste vintersillfelt. Byen ligger ut mot havet, men den godt vernet av de store øyene. Her ligger Kinn og Skorpa, Batalden og Hovden. Florø ligger i Sogn og Fjordane fylke, omtrent midtveis mellom Bergen og Ålesund. Her omkring bodde folk for 4000 år siden. Det forteller helleristninger som funnet i området. Fra de eldste tider har skipsleden gått gjennom Furesundet like opp under Florølandet. Her seilte de norske kongene og høvdingene i vikingtiden. Det var soknepresten i Kinn, stortingsmann Hans Blom, som kjempet gjennom at Florø ble grunnlagt i 1860. Byen bygget på en gård som fra gammelt av hadde navnet Flora. I dag ligger gammel bebyggelse side om side med moderne hus og forretningsbygg. I 1945 ble veien mellom Florø og Førde åpnet, og byen fikk dermed kontakt med landets veinett. Tidligere var sjøen den eneste forbindelseslinje med verden utenfor. Det alltid livlig trafikk på havnen, og fylkesbåtene og hurtigruten anløper byen daglig. Både i selve byen og i nærheten det gode havneforhold, og i Gaddevågen holder småbåtene til. I en slik kystby betyr det meget at kaianlegget godt utbygget. Her hersker travelvirksomhet til alle tider, med lasting og lossing. Posten skal av sted til rette tid og med rette båt. Det samme skal melkespannene. Og kanskje melkeprodusenten selv også legger ut på reise. Folk vant til god fisk her i byen. Sprell levende kommer den til torgs direkte fra sjøen. Og så blir det handlet og puttet og pratet. Det sjøen og fiske som alltid har vært grunnlaget for Florøs eksistens. Feltene ved Batalden, Kalvåg og Kinn har i lange tider vært gyteplasser for stor og vårsild. Her utspilte fiske seg, og slik skildret fyrdirektør Dirikste for 100 år siden. I den tiden var det ikke alltid lett å bli kvitt silda. Når kjøpmenn fra Bergen og Stavanger hadde fått det de trengte, brente fiskene inne med resten av fangsten. Etter hvert ble det derfor reist krav om å få anlagt en by som kunne ta imot silda her ute ved havet og omsette den. I dag har byen to sildoljefabrikker med en kapasitet på til sammen ca. 20 000 hektoliter sild i døgnet. Betydning for stedet har også Ankerløkken verft, som på kort tid har utviklet en betydelig industri.
Her bygges en rekke båter av forskjellige typer og størrelse. På denne kontoret er de allerede for lengst i fullt arbeid med neste byggenummer. Men det er også andre som liker å tegne båter. Florø har en stor og modernisert folkeskole med alle slags spesialrom og moderne svømmehall. Her får også byens vordende husmødre sin utdannelse. Skoleungdommen har drevet skogplanting siden århundreskiftet, og det er ikke mange sjøkommuner som kan fremvise slike prektige skogområder. Det er mange muligheter for barna å boltre seg her i byen, og særlig da i parkene. I en av disse parkene er også minnesmerket over brødrene Sars. Den ene berømt for sin historieforskning, den andre på havforskningens område. I de vakre omgivelsene ved Lilleåsen står et minnesmerke over folk fra Florø og omegn som falt i den siste krigen. Like bak minnesteinen løfter kirkespiret seg. Florø kirke ble reist før århundreskiftet og hører til Kinn prestegjeld. Som et minnesmerke fra kristendommens første tid i Norge, ligger Kinnakirken ute ved havet. Den gamle steinkirken er like solid som fjellet den står på, og har trosset utallige stormer gjennom 900 år. Når Florø ligger i vinterdrakt, da er det mange som nytter høvet til å ta ski og skøyter fatt. Elvene blir nye veier, og i byens nærhet er det praktfullt skiterreng. Vinteren varer ikke lenge her vest. Langsomt stjeler våren seg frem. Og nå går det ikke lenge før sportsfiskeren er på ferde i elver og stryk med stangen sin. Og mens noen fisker etter ørreten, er andre ute etter torsken, og atter andre etter palen. Palefiske foregår gjerne rundt stabben fyr, akkurat slik som for 100 år siden. Thank you.
Her i Florø er det nok av motiver og inspirasjonskilder for den som har sans for form og fargeprakt. Så mange mennesketyper. Det er så mange interesser. Og det er så forskjellig smak. Noen har det travelt. Andre tar det mer med ro. Men uansett yrke og uansett alder, så er det ett stort spørsmål. Hører du til inne i byene eller ute i byene? Disse merkelige navnene skriver seg fra den tiden byen var delt i to. Særlig ved Sankt Hans tider blir dette skillet fremdeles markert. For da gjelder det om å se hvem som får det største bålet. Men enten det nå var inne i byene eller ute i byene som fikk det største bålet denne gangen, livet rusler videre. Nye generasjoner kommer til. Hjulene går stadig hurtigere. Her er forandring og utvikling i Florø, denne vestligste av Norges byer.